Trafikkskilt kan deles inn i ulike grupper basert på deres funksjon. Disse gruppene er: fareskilt, varsler om farer eller forhold som krever spesiell oppmerksomhet fra føreren. Forbudsskilt, viser hva som er forbudt på veien. Markeringsskilt, markerer bestemte forhold eller områder på veien. Opplysningsskilt, gir nyttig informasjon til trafikanter. Påbudsskilt, gir instruksjoner om hva du må gjøre. Serviceskilt, informerer om tilgjengelige tjenester langs veien. Underskilt, gir tilleggsinformasjon til hovedskiltet. Veivisningsskilt, hjelper deg med å finne veien. Vikeplikt og forkjørsskilt, regulerer hvem som har vikeplikt og hvem som har forkjørsrett. La oss se nærmere på hver gruppe og se på noen eksempler. Farlig sving til høyre. Farlig sving til venstre. Farlige svinger, den første til venstre. Farlige svinger, den første til høyre. Bratt bakke, stigning. Bratt bakke, fall. Smalere vei, innsnevring på begge sider. Smalere vei, innsnevring på venstre side. Smalere vei, innsnevring på høyre side. Ujevn vei. Fartshump. Veiarbeid. Steinsprut. Rasfare. Glatt kjørebane. Farlig veiskulder. Bevegelig bru. Kai, strand eller ferjeleie. Tunnel. Farlig veikryss. Rundkjøring. Avstandsskilt. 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 Jernbanespor, enkeltspore. Jernbanespor, flerspore. Barn. Syklende. Skiltet varsler at dyr ofte ferdes over eller langs veien. Møtende trafikk. Kjørebanen har kjørende trafikk i begge retninger. Kø. Sidevind. Trafikkulykke. Skiløpere. Annen fare. Farens art er angitt på underskilt. Nå la oss se på forbudsskilt. Forbudsskilt er skilt som viser hva som er forbudt i trafikken. Innkjøring forbudt. Skiltet angir forbud mot å kjøre forbi skiltet. Trafikkforbud. Forbudt for alle kjøretøy. Forbudt for motorvogn. Forbudt for traktor og for motorredskap konstruert for fart mindre enn 40 km i timen. Forbudt for motorsykkel og moped. Forbudt for lastebil og trekkbil. Forbudt for syklende. Forbudt for gående. Forbudt for gående og syklende. Forbudt for ridende. Forbudt for transport av farlig gods. Forbudt for motorvogn med flere enn 2 hjul og med tillatt totalvekt høyere enn angitt.
Breddegrense. Forbudet gjelder kjøretøy, medregnet gods, med større bredde enn angitt. Høydegrense. Forbudet gjelder kjøretøy, medregnet gods, med større høyde enn angitt. Lengdegrense. Forbudet gjelder kjøretøy eller vogntog, medregnet gods, med større lengde enn angitt. Totalvektgrense. Forbudet gjelder kjøretøy hvor aktuell totalvekt er høyere enn angitt. For vogntog gjelder forbudet hvert enkelt kjøretøy. Totalvektgrense. Forbudet gjelder vogntog hvor samlet aktuell totalvekt er høyere enn angitt. Forbudet gjelder også enkelt kjøretøy hvor aktuell totalvekt er høyere enn angitt. Akselastgrense. Forbudet gjelder kjøretøy med aktuell akselast høyere enn angitt, aktuell boggilast høyere enn 1,5 ganger angitt akselast eller aktuell trippelboggilast høyere enn 2 ganger angitt akselast. Boggilastgrense. Forbudet gjelder kjøretøy med aktuell boggilast høyere enn angitt. Stopp for kontroll. Stopp for avgift. Stopp for toll. Svingeforbud til høyre. Vendingsforbud. Svingeforbud til venstre. Forbikjøringsforbud. Forbikjøringsforbud for lastebil. Slutt på forbikjøringsforbud. Slutt på forbikjøringsforbud for lastebil. Fartsgrense. Slutt på særskilt fartsgrense. Når 30 og 40 sone oppheves den gjeldende fartsgrensa 50 km i timen. Når 50, 60 eller 70 sone oppheves blir fartsgrensa 80. Fartsgrensesone. Slutt på fartsgrensesone. Parkeringssone. Stans forbudt. Parkering forbudt. Slutt på parkeringssone. Markeringsskilt. Markeringsskilt skilt som gir informasjon om spesifikke forhold på veien, som hindringer eller soner. Bakgrunnsmarkering. Retningsmarkering. Hindermarkering. Skråstripene peker ned mot den side markeringen kan passeres på. Hindermarkering. Avkjøringsmarkering. Skiltet markerer avkjøringsveg fra motorvei eller annen vei med høy standard. Tunnelmarkering. Avstandsmerking i tunnel. Skiltet markerer avstand til tunnelåpninger. Kantstolpe. Trafikkjegle. Trafikksylinder. Påbudsskilt. Påbudsskilt skilt som angir hvilket kjørefelt eller hvilken kjøreretning du må bruke. Påbudt kjøreretning. Skiltet angir at kjørende skal forlate veikrysset i den retning som angitt på skiltet. Påbudt kjørefelt. Påbudt å kjøre i kjørefelt til venstre for skiltet. Påbudt kjørefelt. Påbudt å kjøre i kjørefelt til høyre for skiltet. Påbudt rundkjøring.